Tan sjuka gentan som snodde bjargaje svev lunge nästa morgonen. God morgon. God morgon, Mummi. Hur ser hon da? Hon ser nekk fruskare ut nu. Hon svever enn. Men feberen minkavur. Hon vill utan var frusk om hon bara släpper sova. Hvordan lever hon, Mummi, mamma? Väl bättre än jag. Medicin inte om och hever helt bast feberen hon. Hese blomstren jag vi hämtar vi mun egna lapp och bära för det torna kilt sola glömma mun. La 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 la. Pompobilum, god morgon mamma pappa. God morgon, tur tulja foton. Är mamma kommen upp? Ja. Ikke tøyla ikke oi, men hvordan har vi kjent han da? Hon är väl bättre för i det, så du ska inte vara bänken snotte. Det hjälper ikke. Forverkar roi? Ja, og det var sannelig flott. Vi hadde hørt boltene flere nætter, men vi visste ikke hva det var. Så momrukker og moi og jeg for øvende stranden av Gjerskveldet, og så sove vi det. Jeg vakna altså, og jeg var så brak og noen. Det var en ogløymande sjån, men gengre var rævelig. Men jeg halte korsen at det løy at ingen annar vil se nekka fyrverskar roi. Jeg vil til hildi at det sås. Det må være altså lengt bortere. Det er ikke lengt om man har strandna, og fyrverskar roi sast lenka lein, det veit det. Ja, men hvor sås da ikke hiane? Ja, det var just det som vi spurte om. Hvem må da være for jeg barstroi helt okkur for kjølter? Heldur okkur for kjøltur? Ja, og helt med bakka ta nottena. Ja, så langt skal du eisen kjøy kjøltur. Og natt at jeg må komme vittikon. Hver? Om en av fronten av kjøvante og få kløttnare ta barstroi. Ja, ikke av stunder å ta seg momruk om hva vi skulle gjøre enn. Ta seg så vi med? Ja, hør nå, jeg halte et eneste årsøk til å brenna fyrverskar roja mer enn natt tann at vi kommande ikke vil være sattur. Til sjålsagt. Og om man nu har valgt ikke å være sattur, så skulle vi kanskje lete finne fri. I Asmar gossere for åman. Atla du åma pur einsamadlor? Nei, det er jo ikke med vi, ja. Det kan det godt. Om du ikke tåler for ensamadler. Det er ikke det som er møyde. Jeg helt bare at du ville vite hvor det var og så. Orsaka at jeg avrekker, men kunne ikke okkur tikkere færre opp. Jeg skift sjekan av pannen til jetten. Jeg har ikke stunder nå. Jo, det kan jeg. Tog med to til, ja? Har du finnet solstikk eller kvæt? Det var jo at alt er som bjerga henne, så best må være at jeg gjør det da. Minns nu til å vinta sjekan vel. Ja. Men hva feila snotta? Han er bare 12 år igjen, hun er venner av vera. Tar noe råfa luttla.
Hvor du? Ha? Har du noe glemt meg? Heter jeg? Det var jo jeg som bjerget der, George. Hvordan ta? Sier ikke at du glemt meg om han Astruje. Det harmar meg, men... Du sier at du kommer hitta himmelen. Og så svimmer du bare. Himmelen? Ja, men, og du, minnes du ikke han? Jeg har ilt i høtten noen. Det er ikke bensin, du dørst ikke. Nå skal jeg råpa mommi, mamma. Det mamma din? Nei, hon er mamma mommitrøtle. Hette mommihuset. Mommihuset? Hei, hon er vækken. Hæ? Har du sagt noe? Ikke særlig. Hon minnes ikke meg. Hvad siger du? Og så var det jeg som bærer med høyer og alt. Ha, det vil jeg så lett å glemme meg. Hæ? Nei, du er sannelig ikke så lett å glemme. Hvordan eitur du snotta? Oi, jeg glemte jeg spyrja. Bæje jentene nekka. Nej, hon är bara vakna. Det var godt. Vi må helt för upp till henne. Ja. Lik du bæra luttla mun. Ja, men nu jeg helt vel til passar. Det var deiligt. Du mommi, mamma? Ja, det er jeg. Hvordan visste du det? Han som værer Janne tåsa i mun av mommi, mamma, og til Luigi, og den rattar mamma. Du mener snodde. Det var han som kom i blomstren nun. Som det var fitt av noen. Hvordan øyde du søta mun? Årsak i øyde nanna. Du måste være øyelig sveng så langt som du vil sove. Ja, det er i øysene. Nu skal jeg føre til sopan til du. Det var deiligt. Og kanst du ikke øysen gjøre snott og en ombering for at det var så folkelig med jo noen? Jeg halte satt å si at han helt at du har mist minne. Å nei. Men nu du er så vel fyr i halvtid at jeg ødel vil jeg slippe hitta det. Nei, kom inn ødel såmål. Hun sitter oppe i songen og er som fiskeren. Det var godt at du vakna, vi var så bensjen om det. Takk for alt såmål. Og særlig snodde. Jeg så hørm om at det var så folkelig med munnen bjergingamanne. Bjergingamanne? Å, det var ikke. Du kan stette om jeg attor. Så ofta du vilt. Du er så tollet, snodde. Välkommen i Mumihuset. Er Mumipappa, etter soner okkara Mumitrøtle, og her ser øyta snorskatittan og lytla mui. Det er hun alt dette, Dikkon. Jo, himmelen hever øysene veri her, men talas du enn i fasta svøvne. Himmelen, ja, han må i tåsa vi så kjøtt som tilber. Ja, hugse her er onkel Micheljing. Himmelen held fast vi at han ikke kjente det. Gjør han det? Så har vi dronkren tjammar ikke fortalt honom om i enn. Dronkeren tjammer? Ja, kjeikeren tjammar, han så fyttor. Det er han au Eva. Nå, men jeg ives ikke at han har hitt himmelen ofta og tutt. Tal jo að sera løye. Ja, himmelen er viner, men han hever ikke nevnt nekran som er trolovar. Det er helt visst. Men jeg fikk brev fra honom, og han skriver at han var her og i Mumidalen. Nu, hva er det unge mævren om i live med å spyrja? Ja, pappa må lære han å gjøre forverskar-roi. Fyrverskar-roi? Har du ikke sett til det her i Mumidalen? Jo, bøttene så onkran som la her ut fyrir og brente raketter, søste natt. Det må være han. Så var det bare som jeg helt han arbeid vi forverskar-roi. Mummi, Mumrekor, hei, hvor har du brottelig sånn og skund? gatan om fyrverskeri er løst. Kom vi, kom. Jo så, men hvordan? Kom nu bara vi, så skal jeg si at det er alt av venom. Ja, men hver færre vet?
Vi skulle iver til himmelen. Kom nu. Ja, ja. Hetta smakkar. Det var godt. Bæði sopanen og heile varvnir gjør det til gamlen oppskriften til om og munne. Det er så fitt ved meg. Vil du hava møyra? Nei, takk. Godt. Og nu halte jeg at du skal kvila til atrøyna løt. Bøttene kommer over kjøtt vid drøntjen og tja der. Alle er så fitt ved meg. Nu, søta mun. Nu. Hvor heldur han fyrverkarui løgnligt? Det tog at han vil gjøre pappa nanne offernan. Papen heldur ikke dronjen til nanne doa særlig vel å gjøre fyrverkarui, skylder du. Nu så, Ja. så ber han hem hjelpa seg til her skilmen. Ja, og nu er papen sjukur, og ungen er som dora gjøre rettelig Johan søker fyrverkarui. Så var det tog Nanna kom. Ja, og hun var utrygg for jeg var røyna få papan fruskan. Det var sannelig happy at hun datt om med, ha? Åh! Ha! Hei, vad bojar med bil? Hur du heller ikke brev til min idé på spirre? Nei, Helt visst! ja, Det ligger ganska nyast i taskene. jeg har jo sagt nei. Ja, men det kunde vara dessa fastångstene. Kan ni släppa så tja? Jeg måste djevast. Slapp så ikke hit etter gjør. Jo! Og ta fanns du ikke minns med rett. Ja, men det var inte kör. Kan skröt komma i det? Jeg djevist. Men jeg kan så regne få at her arbeidet skilja post. Men så måste du ikke plega prøvene fra deg så leis. Nå, fanns du så naga? Jeg har ikke glemt at jeg eneste brev i 25 år. Jag vet, men detta brev har bara så otroligt stor en tydning. Det er ganske fra en ungar dame. Du er himmel. Her er brevet til der. Og jeg var en fredpryseste fra en gruppe tansk og fela. Vad säger du stäppa in av vägen? Åh! Du skal bærs komme her og ilse den ærlige postbæra. Ja, ja, låt mig så tja. Det är, ja, och så läs, och så skriver jag hevelen jag funne. Oj, ja, ja, nej, vad är Hette, hurra! Hurra! Så var det här som är helt! Til dokke, venner, til dokke. Ja, tack för det! Men hva det så? Jag har funnit en nytt plantesläm! Så? Ja, och nu skriver jag dig från botaniska fällan och säger att de hejer rätt! Himmelonis och Himmelani! Hei, Ja. varst du om himmelen er inne? Ja, om man ikke sveimar borsan, jåsar en skudje. Ja, jag hejer rätt! Det är bara så! Ja! Är du tillkommen inte med ett lock på en? Hæ? Åh, som du är fitt av dikkon! Kjenner du den himmelen som skjuter raketter? Ha? Hur menar du? Det kan ganska vara. Gentans har kommet til Momedalen at hittan, så kan du ikke si at om du varsk hvor han er. Menar du han där gentan som är så i joy var gentan, Sara? Ja? Ja, og da vakna i morgen sier hun alt. Det var sannliga gott att de fick och greja tog. Han är nere i hätlen och gör störst Johan söker förverkar och i lejot. Og du har ikke sagt for okkom? Satta sig upp han med lova så torst att de inte skulle se det för nökron. Jeg sa så vekker fyrverskeri i kjørskvalde. Så! Som han kött för att vara livor.
Vi atla okkurna for åman at Sion at jenta hans er kommen og vi altså sleppa. Det måtte endelig gjøre. Han blir av iva overfein og så ikke kjent natter. Og han så må vi telt skunta okkom, ha? Hei, på hjemme bil. Ha? Jo, de kunne fortelle honom at det er nu allmänt godkjent at jeg har funnet et nytt orkidésle. Jo, men himmel. Hatta kalli tujende. Til lukke, Emil! Ja, takk for det. Ja, kanskje vi også leverer løyde sinderen. Ja, sjálvande. Halta dit at han er her inne? Vi kunne røyna råpa hallo. Hallo! Hallo! Jeg har ikke kjent her. Vi får inn a vita. Tår du ikke? Jo, men jeg vågar säga att hon har hittat dronken till henne. Nå, kom nu. Hallo! Hallo, hallo! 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 Erst du drunker til Nanne? Ja, men hvordan kjenner til Nanno? Hun er her inne. Takk. Kom inn. Oi, er det to? Nå, men jeg må heldig færa. Hvor skal du skunda der så? Jo, vi atler mer av vite om jeg ikke kunne finne en nødja plant og træt. Så gjør det meg kanskje til høyerslim. Jeg må ikke spidla tøyna borstor. To er himmel. Vi tar du atler å kunne halte en lutla varslo fyr der. Det var fitt av det kun. Jeg doer meg mer enn nå, Nanne. Jeg må også vikenga. Nå skiljer jeg av papp du måtte vite han tog seg satt for verka roi. Skilj med en himmel do så vel, og han er lars med alt han doer. Fyrverkeri er ikke bare en vafster av liten og nekvom brætje. Det må også være en høylt. Nu virur pappa glæver. Ja, jeg halte mot sann også at det nesten never etnast. Jeg rønte sin radio nått, og det var ikke høylt av løy. Ja, det var også onkur som sa det. Ha? Og så gjør det av at det kjøtt skulle fære heimat. Men ikke for en drongrun til Nanno har gjort flott forverkarøy til vøslene til himmelen. Kære viner, vi til sauna hetta fagra sommarkvöld i hesum vekra mumidali okkara er fagna ein stauren vísindamanni. Vi eier nøyfinnare i dalen og til himmelen. Han er funnet en nødja orkidé som skal øyta himmelensis eller himmeliformis etter honom. Men jeg husker helter okkara gittne plantefrøying og sjálf må fortelja sindu meir om nødja plantena. Ja, men jeg skal røyna å løysa hese orkidéene må jeg helter byrja vid blomstrenon. Nå! Ja, men det kan færre til just så løys blomstre ser det ut. Skål. Vårsland etnaist sera vel, og det hilde å til lengt ut i møtemåttene. Nu søvan li og så stortlig hun vær og momi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire momi. Vi sier farvel nu og morra et læ og minnas til alt som vi tar då i det og momi.
stuttlig hon vær